Velkommen til andre del av Thorvaldsen kapittel 16 fra A til B. I denne delen skal vi primært se på modulasjon. Men la oss starte med å se litt på ulike kommunikasjonsmetoder. Her ser vi til venstre her en sender og en mottaker, hvor senderen sender og mottaker mottar. Det er såkalt simplex kommunikasjon. Det kan minne om en god gammeldags forelesning. Så har vi halvduplex, hvor sender og mottaker sender, og mottaker kan også sende, men de sender hver for seg, ikke samtidig. Med full duplex så har de mulighet for å snakke i munnen på hverandre. De kan sende og motta samtidig. Så disse digitale signalene, de overføres ofte ved hjelp av analoge kanaler, for eksempel radiobølger, og da må det tilpasses transmisjonsmedier. Denne tilpasningen kalles modulasjon, og den foregår da i denne kanalenkoderen. Ved modulasjon så endrer en egenskapene til signalet i transmisjonsmediet med varierende digitale data. Den første modulasjonsmetoden vi skal se på, som er relativt enkel, kalles for amplitude shift keying. Og hvis vi da starter med å ha en sinussignal, en bærebølge, og den kan slås av eller på. Og det her er originaldata, 4 enere, 2 nullere, 4 enere, 1 nuller, 1 enere, 2 nullere, 2 enere. Så skrur du på når du har enere, så skrur du av når du har nullere, så skrur du på sinusen når du har enere, og av. På denne måten så får du sendt over den digitale strømmen på en analog form. Problemet med amplitudeskiftmodulasjon er at den er sårbar for dempning og støy. Men det kan brukes for eksempel i fiberkabler, hvor det er veldig lite støy. En annen modulasjonsmetode er såkalt frekvensmodulasjon, og som er ikke så sårbar for støy, for her sender du med samme amplitude hele tiden, du bare endrer frekvensen. Det er derfor sånn frekvens-shift-keying. Og når du har enere, så sender du med litt høyere frekvens. Når du har nullere, så sender du med litt lavere frekvens. Og sånn går det. Og det er bærebølgefrekvensen som endres. Så har du en annen type modulasjon som er fasemodulasjon. Og her ser du at du sender med samme amplitude på bærebølgen, men du skifter fasen 180 grader hver gang du går fra enten 1 til 0 eller fra 0 til 1. Her skifter du på 180 grader. Her har du et skift på 180 grader, her har du et skift på 180 grader, og sånn. Så det er et eksempel på fasemodulasjon. Så er det den modulasjonstypen som er mest brukt i dag, og det er den såkalte QAM-modulasjonen. Da har en et såkalt QAM, et sånt tilstandsdiagram, hvor du har en I-kanal og en Q-kanal, og så representeres forskjellige nullere og enere som et punkt i dette diagrammet. Da sender du ut med en amplitude og en vinkel. Og her ser vi at vi har 16 forskjellige tilstander, og da kan hver tilstand tilordnes 4 bit. Og vi ser at denne her er såkalt greikodet, det vil si at hvis du går herifra til dit, så er det bare én bitplassering som er endret. Her står det 0010, og her står det 0110. Og hvis du går herifra til dit, så er det bare det siste bitet her som er endret. Men hvis du går på tvers, sånn som det, så ser du at her er det flere bit som er endret. Men hvis du går til de nærmeste her, så er det bare ett bit som er endret. Fordelen med denne greikodingen er at hvis du tolker feil, altså du tror du har dette, og så hadde du egentlig det, så blir det bare et bitfeil. På denne måten så kunne vi jo brukt mye mer enn 16 QAM, men problemet da er jo at disse her punktene ville komme nærmere hverandre og vært mer sårbare for støy. Og som sagt, det finnes radioer i dag som bruker 2048 QAM, men de er rimelig sårbare for støy. Så i et vanlig mobiltelefoni så er det ofte 128 QAM som er det mest brukte. For å forstå sammenhengen mellom dette konstellasjonsdiagrammet som vi ser her, og hva som egentlig blir sendt ut på luften, så kan vi jo se her på et litt enklere system med 8 QAM.
Her har vi altså da 8 punkter. 00 og 01 ligger her. 0100 og 011 ligger her. Og når vi altså har disse punktene, så har vi, starter vi altså med fase lik 0. Og 000 har den største amplituden, og den har litt mindre amplitude. Og her ser jeg at vi starter ved 0. Vi starter ved 0. Her har den største amplituden, her er en mindre amplitude. Så den er grei. Går vi opp her, så er det 90 grader ut av fase. Vi ser at de starter der og starter der. Der er altså maksamplituden. Og som sagt, så går de gjennom 0 der. Sånn at dette er 90 grader ut av fase. Hvis vi kommer bort her på 100 og 1001, så er det 180 grader ut av fase. Så det, her var det positivt start, og her er det altså da negativ start. Sånn bygger vi opp det. Og det vi gjør da, hvis vi skal sende ut en bitstrøm, noe av alle dette her, så er det 3 nuller først. Det representeres med en sånn en. Så er det neste som skal sendes ut, det er 001. Og hvor var 001? Skal vi se, den er der. Så da starter vi også der, og så sender vi ut sånn. Så kommer 010, og den var 90 grader ut av fase, så der får vi en abrupt forandring sånn. Og så sender vi det signalet, og så fortsetter vi sånn som dette. Så på denne måten så har vi altså brukt dette konstellasjonsdiagrammet, valgt oss disse signalene, og så vil det se sånn ut i tid. Mye brukt er såkalt pulskodet modulasjon. Vi har et analog signal, sample and hold, får ut dette her, konverterer til digitalt, og konverterer den binære koden til et PCM-signal som ser sånn ut. Og her ser vi at det er lengden på dette her som representerer om det er høyt eller lavt. Brukes mye i CD-er, DVD, Blu-ray. Så her oppe, jeg må bare gå tilbake igjen til dette, her oppe så betyr det at du har høyt lenge, her har du lavt lenge. Det gir en, sant, DVD-er, Blu-ray, digitale telefonisystemer brukes dette i. Her ser vi et blokkdiagram av et datatransmisjonssystem. Igjen, vi har jo vært borte i det før, vi har en analog kilde, vi har analog til digital konvertering, encoding, vi har modulasjon, vi kjører inn en bærebølge her, ut til kanalen, kommer inn igjen fra kanalen, demodulasjon, deteksjon, vi har en klokke her, vi driver med dekoding, og så sender vi kanskje noe analog til sluttbruker, og kanskje også noe digitalt til sluttbruker. Vi har forskjellige såkalte multiplexingsteknikker, dersom vi ønsker at flere brukere skal bruke det samme systemet. Og det vi kan gjøre er da at vi kan tildele såkalte tidsluker, i dette tilfellet, de forskjellige kildedata. Kildedata 1 for eksempel for tidsluke 1, kildedata 2 for tidsluke 2, og så videre og så videre. Det kalles for tidsdelt multiplexing. Og her ser vi hva som skjer, altså her har vi forskjellige bytes som kommer fra henholdsvis kilde A og kilde B, så har vi en multiplexer, og så sendes det ut på denne måten her. Her er fra A, her er fra B, her er fra A, her er fra B, her er fra A, her er fra B, og så videre. Og selvfølgelig så må denne multiplexeren ha et buffer for å kunne ta vare på dette, og så må det gå fortere over kanalen enn det går her. Så har vi noe som kalles for statistisk tidsdelt multiplexing. Det vil si at hvis det er noen som ikke har noe å sende, så kan de andre ha gleden av å bruke deres tidsluker. Telefonisystemet, sånn som det var bygd opp, så var det typisk med statistisk tidsdelt multiplexing, for det var jo ikke alle som ringte på en gang. Så har vi noe som kalles for frekvensdelt multiplexing. Da har vi kilder som moduleres med forskjellige frekvenser, settes sammen, sender over en kommunikasjonskanal, og fra kommunikasjonskanalen så går det inn i en mottaker som sender de forskjellige frekvensene gjennom ulike båndpassfiltre inn til ulike demodulatorer. Så her er det
mange kilder som kan bruke samme kommunikasjonskanal. Og sånn ser det typisk ut. Du har F1 opp til FN. Du har en båndbredde her. Du har et guardband imellom sånn at de ikke skal støye for hverandre. Og som sagt, her er det frekvensbåndet. I radiosystemer så har du ofte et frekvensbånd sånn for det som sendes ene veien, og så har du et tilsvarende, kanskje på enten høyere eller lavere frekvens, som sender i andre retninger. Og der var vi ferdig med multiplexingen og del 2 av Thorvaldsens kapittel 16.